eneste norske partiet som vedkjenner seg å være bygget på denne konservatismen. Og det var også tema I første episoden av deres podcast, Blir det noen velger av dette, man tror? Sammen med Røe Isaksen. Ja. Og jeg har jo lest konservatismeboka av Henrik Syse og Røe Isaksen, og jeg må jo si at den var veldig tiltrekkende. Blant annet denne tanken om at det å bygge samfunn noe vi gjør sammen med flere generasjoner. Ikke det vakkert? Det veldig vakkert, ja. At det sammen med fortidens generasjoner, at det sammen med fremtidens generasjoner. Mm. Når det du fant ut at det var, dette var retningen du ønsket å komme? Ja, det egentlig ikke så veldig lenge siden. Fordi da jeg meldte meg inn I Unge Høyre, så var ikke jeg konservativ. Jeg var liberalist. Og så jeg sto relativt langt fra mitt eget parti I en del sånne standpunkter. Mm. Hva som da gjorde at du hamnet I Unge Høyre kontra Unge Venstre, for eksempel? Nei, jeg var mer enig med totalt sett med Unge Høyre enn Unge Venstre. Så det var derfor jeg valgte der. Og det var et liberalistisk miljø også I Unge Høyre. Så jeg var lenger til høyre I økonomisk politikk enn det Unge Høyre og Høyre var, for eksempel. Jeg var veldig prinsipiell liberalist hele veien. Og så var det nok noe som gjorde at jeg syntes det ble et for statisk system. Og det en av de tingene jeg synes veldig interessant med konservatismen, det at det ikke en ideologi. Mm. Det mer en måte å tenke på. Mm. Og det klart, hvis du liberalist, så vil du kunne dra I Norge og Sverige, ja, men du kan også dra til Australia eller USA, og så kan du møte dine andre liberalistvenner, og så vil du være helt enige om alle mulige sentrale ting. Men hvis jeg som konservativ I Norge drar på ferie I USA, og så møter jeg noen konservative republikanere der, så kan det vi uenige om en hel rekke ting, eller mest sannsynlig uenige om en hel rekke ting. Men innfallsvinkelen på en måte den samme. Vi tenker på samme måte. Vi tar utgangspunkt I tradisjonene vi har I vårt eget land og så videre. Men vi kommer til noen ganske ulike konklusjoner I en rekke sentrale spørsmål. Og det, så det ikke en statisk ideologi, sånn som liberalismen eller sånn som jeg også mener sosialismen selvfølgelig. Det synes jeg var ganske fascinerende. Og så var det noen ting da som jeg begynte å tenke annerledes på, både når det gjaldt velferdsstat. Fordi plutselig så mente jeg at det var veldig viktig å bevare velferdsstaten for fremtidens generasjoner. Og så måtte jeg tenke meg, hvorfor det jeg mener det? Mener jeg det bare fordi jeg synes det ok, liksom? Og så hvorfor det så viktig at vi skal ha denne velferdsstaten? Og husk da jeg kom fra et veldig liberalistisk perspektiv på dette. Ja, men da fant jeg ut at det har noe med de institusjonene vi har I landet vårt. Det har noe med hvilke politiske tradisjoner vi har I landet vårt. Det har noe med, akkurat som du sa, hvordan samfunnet bygges gjennom generasjoner I samarbeid med både de som var før oss og de som kommer etter. Mm. Jeg husker det som måtte var så vakkert med denne konservatismeboka, for en som da litt interessert I filosofi sånn som meg, var at det masse antologier, hvor du trekker røtter da helt fra Aristoteles gjennom Thomas Aquinas, frem til Edmund Burke, og til slutt helt frem til Tocqueville og Francis Fukuyama. Kanskje ikke fordi alle disse vil kalt seg konservative I dag, eller helt tenkt det samme som Høyre gjør, men fordi man har litt sånn større forståelse for at ideer henger sammen, og de bygger på hverandre. Men på en måte, forståelse av hvordan konservatismen fungerer, den skapelseshistorien går vel egentlig tilbake til da, Edmund Burke og hans møte med den franske revolusjonen I 1789. Og hva det som skjer der? Det skjer jo veldig mye der. Først og fremst, hvem Burke, og hva han på en måte så som så bekymringsverdig ved revolusjonen? Altså, Burke en irsk fyr, hvis jeg skal si det sånn da. Mm. Og han støttet den amerikanske revolusjonen. Men han så noe helt spesielt med det som var som beveget seg I Frankrike og som ble den franske revolusjonen. Og det ganske interessant også at han reagerte på dette før det egentlig satt ordentlig I gang I Frankrike. Men utgangspunktet I Frankrike var jo at det var et ganske velstående land, så brukte de veldig mye penger på å støtte amerikanerne I den amerikanske revolusjonen.
så fikk de en veldig stor gjeld. Adelen nektet å betale skatt. Og de prøvde nå da å reformere systemet sitt, men de fikk det ikke til. Og folk lå og sultet i hele gatene, fordi at dette var jo veldig hendig, for det slo til sammen med en rekke dårlige avlinger, så det var nesten ikke noe mat der. Så forholdene lå jo til rette for en omveltning, og at en omveltning var nødvendig, det var det ingen tvil om. Men så var det måten det ble gjort på. Og det som er litt spesielt med den franske revolusjonen er at det er en, det er ikke bare en omveltning av samfunnet, men det er en omveltning egentlig av menneske. En filosofisk revolusjon. Og det var det Burke så og advarte mot i denne boken Reflections on the French Revolution. Det han identifiserte var at du kan ikke prøve å endre mennesket fullstendig. Da vil det gå galt. Og det gikk veldig galt. Mange døde i giljotin og så videre. Og det ble helt katastrofe i mange år. Det totale dødsantallet, hvis du har med litt kriger og sånn, er 1,4 millioner. Så han fikk jo rett. Han var derfor opptatt av at ja, endringer må skje, men de må skje på en mer organisk måte. Det må være mer evolusjon enn revolusjon da. For det som jeg gjerne kjenner til en konservativ, at man har veldig fokus på å analysere menneskenaturen, og sier at det er vel et eller annet i mennesker som er ganske satt, som ikke vi kan bare trekke helt opp med rota og snu om på. Og mye av det med mennesker er jo at vi ønsker tilhørighet, vi ønsker en identitet, vi ønsker fellesskap, og det er et eller annet ved den tankegangen som gjør at det er ikke sikkert det er en veldig god idé å bare skulle snu tvert om på alt, etter slik man skulle ønske at mennesket var. Enig. Og derfor er jeg konservativ. Ja, så bra. Men det er jo noe, det er ganske interessant, fordi det er jo kanskje noen som mener at konservatismen er en litt pessimistisk måte å tenke på. Og da er vi inne på hvordan konservative tenker på maktfordeling. Hvor viktig det er at makten er jevnt fordelt. Hvorfor er det viktig for en konservativ? Jo, på grunn av det vi snakket om i sted. Man ser den dobbeltheten som er i mennesket, som også er beskrevet i skapelsesberetningen. Man ser at ja, vi er tilbøyelige til å gjøre det gode, men vi er også så definitivt tilbøyelige til å gjøre det onde. Og nettopp derfor er det viktig at makten er fordelt. Det er jo en litt sånn, det mange vil kalle en litt pessimistisk måte å begrunne maktfordelingen på, men jeg synes det er et viktig perspektiv. Bjørn Sterk, for eksempel, som jo ikke er en kristen, han sier på en måte at synsbegrepet er på en måte en av de vakreste arvene vi har fra kristendommen, mens mange andre sekulære vil tenke at dette er noe som er veldig gammeldags og utdatert, så i hvert fall det å erkjenne at mennesket er syndig, det å erkjenne at mennesket har vi har tilbøyelighet til det gode i oss, men også til det onde, og ingen av oss er unndratt fra det. Så det er en veldig sånn demokratiserende funksjon da, ved å si at makten faktisk må fordeles, fordi man, når alle mennesker har tilbøyeligheten til det onde i seg, så kan vi kan på en måte ikke sette vår lit til noen få. Nei. Og vet du, når folk sier jo ofte at Høyre da, det er partiet for de aller rikeste, ikke sant? Det er noe vi hører ofte. Ja, og så er vi er for skatteletter og så videre. Ja, for meg så er skatt med maktfortelingsperspektiv i grunn også et verdispørsmål. Det er ikke riktig at vi samler for mye økonomisk makt ett sted. Og det er også en måte jeg begrunner at skattelettelser er riktig på. Skattelettelser for familier, at de kan bruke de pengene de har tjent til å glede barna sine, eller hvordan de nå vil gjøre det. At ikke alt kommer fra offentlig sektor. Og det er jo også sånn du skaper et samfunn der folk får faktisk mulighet til og blomstre i sin godhet da, i sine gode sider. Tenk på hvordan velferdsstaten er blitt til i Norge. Det skjedde jo først gjennom privat initiativ, veldig mye av det. For eksempel kristne. Både når det gjelder sykehjem og barnehager og så videre. Og så har det offentlige da sagt, ja, dette var en god idé. Det burde vi gjøre.
Ja. Og så har det blitt for alle, og det er en god ting at man har klart det. Men jeg tror det er veldig viktig når man diskuterer velferdsstaten at man husker hvor kom den fra. Jo, den kom fra at noen faktisk hadde mulighet til å ta disse initiativene på egen hånd. Og så er mye av det blitt offentlige programmer, men det ser man jo i det som man litt sånn på trendspråket kaller for sosialt entreprenørskap. Mm. Det er en stor debatt på arbeids- og sosialfeltet. Hvordan kan man best legge til rette for det sosiale entreprenørskapet? Og det, da har du jo et problem som en del sosiale entreprenører er engstelig for, og det er at når de har en god idé, og så prøver de å selge inn denne ideen da, til for eksempel et NAV-kontor eller hvordan de velger å gjøre det, så er ofte kan det lokale NAV-kontoret si, ja, men dette kan jo vi gjøre. Og da er hele ideen til den sosiale entreprenøren tatt av offentlig sektor. Men problemet er bare at det er umulig for offentlig sektor å gjøre alle disse tingene på egen hånd. Så ja, vi skal ha en velferdsstat, absolutt. Offentlig sektor skal gjøre mye, det er ikke det jeg sier. Men vi må også hele tiden passe på at vi har rom for det private initiativ, i for eksempel hvordan vi kan hjelpe våre medmennesker tilbake til arbeidslivet, da, som er det veldig mange sosiale entreprenører jobber med. Er du redd for at hvis vi har et samfunn hvor staten tar for mye plass, at vi mister litt det der individuelle ansvaret, som vi måtte må kultivere hver enkelt generasjon hos hver og en av oss? Ja, absolutt. Det er jeg. Og det synes jeg er et veldig viktig poeng. Aristoteles skriver noe om akkurat det her, og jeg husker ikke hvor han gjør det. Men han skriver om, altså hvis folk ikke, dette er så lenge siden jeg har lest, hvis folk ikke har eiendomsrett, så vil vi heller aldri få se deres natur. Fordi de får ikke, de har ingenting de kan forvalte til det gode for andre. Så vi får aldri frem deres gode sider, med mindre man har et system hvor man har eiendomsrett og makten er sånn fordelt. Men har du lest det du også? I hvert fall noe i samme bane. Ja. Og jeg tror i hvert fall den tanken henger veldig sammen med min forståelse av aristotelisme, at det handler på en måte om å lære mennesker til å kultivere dydene og til å bli såkalt gode samfunnsborgere. Ja. Men det forutsetter jo, det er veldig logisk som du sier, at det forutsetter også at mennesker har på en måte det spillerommet som gjør det mulig i utgangspunktet. Mm. Mm. At dersom du alltid måtte jobbe på vegne av noen andre, og dersom inntekten din og outputen din måtte alltid forvaltes på vegne av noen andre, så får du aldri selv noen muligheter til å kultivere disse. Ja.